den her videoen skulle jeg jo egentlig laget for sykt lenge siden. I august i fjor hadde jeg egentlig tenkt å begynne å poste videoer sånn for venner og familie til å liksom følge med hva som skjer her borte og kunne oppdatere litt en vei, sånn hvor jeg bor og hva jeg gjør og... Men det ble ikke helt sånn. Jeg har en måned igjen her nå, sånn at jeg skal prøve å filme den siste måneden. Jeg har i hvert fall prøvd å filme litt grann, så jeg tenkte å legge sammen disse videoene her. Så nå blir det mer egentlig en oppsummering av hva som har skjedd. Så her er litt av det som har skjedd siste året. God morgen. Nå er klokka 8. Vi reiser om 2,5 timer. Vi reiser 10:30. Det begynner sakte, men sikkert å gå litt opp for meg. Jeg holder på. Jeg har sovet sånn 4 timer i natt. Jeg startet jo å pakke i går kveld. Pakke sammen alle tingene mine, liksom. Nå har jeg litt grann igjen. Men det er ikke så mye. Det er overkommelig. Men da reiser jeg i dag, da. Det er så sykt. Nå skal jeg bare dusje. Så må jeg pakke litt ferdig. Og så skal jeg smøre meg litt mat. Og så er det å dra, da. Hva så gjør jeg? Da flytter jeg til Santa Barbara, da. Det var så sykt fort. Til hotellet. Vi står utenfor lobbyen. Nettopp kommet fram med bilen. Klokka er sånn litt over 11, tror jeg. Så nå er det egentlig bare inn og sove. Det er supertrøtt. Så er det opp i morgen. Begynner å lete etter sted å bo. Det blir bra. Nå er vi her. Shit! I dag så våknet jeg og mamma veldig tidlig. Vi sto opp sånn 6:30, tror jeg. Og så bestemte vi oss for å gå en tur i området. For å liksom kikke ut litt sånn, det var veldig, veldig koselig.
Og så kom vi tilbake til rommet her og spiste frokost. Vi spiste så sykt mye forskjellig. Og så gikk vi til Target. Altså, jeg har gledet meg så sykt mye til Target at det er flaut. Men det var veldig gøy. Og liksom se alle tingene som er her. Det er jo så sykt mye større utvalg her enn i Norge, så det var veldig gøy. Så har vi nå vært på skolen og tittet. Her ser du liksom skolen. Dette her er hele skoleområdet. Dette er bygget hvor jeg skal ha mine timer. Som er da drama- og musikkbygget. Her er fotballbanen. Og her er altså da strandlinjen. Som du ser så er det ikke veldig langt ned til beachen. Nå er mamma og pappa ved bassenget, og jeg driver og ser litt etter leilighet ettersom jeg ikke har funnet det nå. Jeg har vært i kontakt med en nordmann som bor her i Santa Barbara. Men han leier ikke ut mest sannsynlig, men jeg kan kanskje bo der mens han er på ferie i Norge. Så nå skal jeg fortsette å lete litt. Fordi det begynner å haste. Skolestart er om 2 uker. I morgen. Ja, ha det! I dag skal vi på 2 visninger. Vi skulle tenke på 3, men den ene var scam. Føles det som at det er scam. Men nå skal vi i hvert fall på 2 visninger. 1 klokka 12 og 1 klokka 4:30. Så skal vi også dra ned til Beach House, eller hva det heter, for å se om de også har noe ledig. For det ligger tydeligvis ute på rent.com, eller noe annet. Det er bare manifester, sånn i dag får jeg leilighet, i dag får jeg leilighet. Men jeg endte opp med å stå mellom Beach City eller et enerom i et hus. Fordelene med Beach City var at det var rett bak skolen, kort vei til strand, sentrum, de hadde basseng, treningsrom, var billigere enn enerommet. Men man måtte dele soverom, bo med 6 andre, få mindre privatliv, og så hadde jeg lest noen dårlige anmeldelser. En god del faktisk. Fordelen med enerommet er at man får eget soverom, supersøt utleier, og man må kun bo med 3 andre. Men det er langt fra skolen og koster 1200 i måneden. Sitter nå klokken 10. Skal først spise litt frokost for å se stedet. Jeg håper det bare ikke ser trash ut. Det er basseng, det er et treningssenter, det er 5 minutter til stranda, 20 minutter eller noe sånt i byen. Jeg skal ikke til. Sengetøy, få alt sammen, legge ting i skuffer og skap. Og så er det ledig her. Akkurat nå så føler jeg bare alt er et kaos. I kofferter, i poser. Ja, det føles som det tar så lang tid. De andre er ute nå. Ingen snakker norsk, så det føles litt deilig med akkurat det her. De virker veldig hyggelige, så jeg tror at dette her kommer til å gå kjempefint. Nå er jeg i gang med sengetøy. Det har vært et skjellit å få tak i. Vi har ikke vanlige sånne dyner her, så vi har gått for det som er det nærmeste dyne man finner. Det er en comforter.
Og så har vi kjøpt noen laken til det, som vi har slutt med å få tak i. Og så to puter. Og ikke minst dette lakenet her, det også har vært et herk å finne. Fordi de har en helt annen type oppredning av senger her. Så det har vært sykt vanskelig å finne det jeg vil ha. For jeg har ikke så lyst på det. Sånn, de har i USA, så er det sånn laken som bare ligger, og så har du et laken over deg, så en comforter. Ja, nå husker jeg ikke alltid. Men ja, det er i hvert fall ikke sånn vi har i Norge. Nå skal jeg fortsette. Og så oppdater jeg litt senere. Føles veldig rart. Jeg føler meg på en måte, jeg føler meg ikke hjemme enda. Mamma og pappa er her i en dag til, og så reiser de fredag morgen. Så det er siste dagen deres på en måte i morgen som jeg har med dem. Så jeg skal ut og spise med dem i morgen og sånn, men så skal jeg også få pakket ut de siste tingene. Så skal de få nyte en dag på stranden. Jeg må også snakke med rådgiver i morgen. Fordi en av de klassene jeg skulle ha de er kansellert. Fordi det var for få som meldte seg opp. Så må finne ut hva jeg gjør der. Beklager den lyden. Det er vifta til roomen min. Jeg har ikke lyst til å skru ut nå, fordi da blir det sikkert bare varmt her. Det er sikkert en grunn til at du har den på hele tiden. Det er ganske irriterende lyd, men det går bra. Men jeg har nesten fått ryddet ut alle tingene. Jeg har kjøpt feil størrelse på bokhyllen. Så det blir en ny morgen. Vi kjøpte i kveld. Så er det en ny dag i morgen da. Så får vi se hvor mye jeg klarer å sove. Det er jeg litt spent på. Så vi må ta. Nå har jeg stått opp. Det er fuglesang utenfor vinduet mitt. Jeg prøvde å lukke opp, for det er sjukeste varmt her, liksom. Jeg vet ikke så mye om det hjelper, men i dag er siste dagen til mamma og pappa her, før de reiser i morgen. Så det føles litt rart. Og jeg sover jo alene i dag, så kommer det sikkert til å bli annerledes også i kveld når hundene jeg bor med kommer tilbake. Men da blir det nok hyggelig. Jeg lager noen frokost. Pakke ut litt grann før jeg skal ned på skolen og spørre litt angående rådgivning til klassen min og sånn. Og så får vi se hva dagen bringer. Vi skal i hvert fall ut og spise i kveld, så det blir hyggelig. Nå har jeg nemlig, altså det bråker så mye her, at det Nå har jeg i hvert fall fått ryddet ut mer på rommet, så jeg er nesten klar. Jeg har bare lyst til å finne noen ting som på en måte kan dekorere litt, for å gjøre det litt mer personlig. Men jeg kan vise nå hvor langt jeg kommer. Jeg har i hvert fall hengt opp litt sånn bilder over senga. Nå har jeg jo, som vist tidligere, fått på liksom sengetøy og laken. Nå har jeg disse to hyllene her. Her er det også tre poser med søppel. Her er liksom plassert litt håndkle, litt elektronikk og bøker, vesker og litt sånn kjøkkenting som ikke har plass på kjøkkenet. Så litt hudpleie, litt vann og sånn, fordi det trengs. For det går ikke an å drikke fra springene. Liksom siden jeg er hjemme alene nå, så kan jeg gi litt sånn tour. Så her er det stua. Det er to sofaer. Litt spisebord. Her har vi TV. Ser du kjøleskapet, og der er gangen det, der er inngangsdøren vår. Han har også speil. Kjøkkenet ser helt forferdelig ut. Det er så rotete at man kan gråte, men sånn er det. Stort og fint, oppvaskmaskin, stekeovn, mikroovn, toaster oven. Ja, her har du egentlig alt du trenger. Og så har vi to kjøleskap, så vi er
tre stykker som deler på dette store kjøleskapet med en frys på toppen, og samme tre andre jenter som deler det her. Sånn ser det ut her. Ut ser ut som en digert speil. Det er en balkong. Skal vi se. Så vi har liksom noen stoler. Ja, nå er det forferdelig mørkt her. Men ja, i hvert fall bor litt stoler og god plass her også, egentlig. Gangen, som sagt, med engelsdøren. Her kan vi liksom ha litt sko, jakker og sånne ting. Kom man inn her, så her er rommet inn til en av jentene. Så er det tre jenter som deler det rommet der. Så er det badet her. Så det er dobbelt vask og stort og fint speil. Med mye skap og skuffplass. Så har vi også en egen her. Som en av jentene har kjøpt, som vi deler på. Vi som deler det badet her. Vi er til sammen tre jenter som deler på det badet her. Vi har også eget bad innenfor, så vi har en egen dør videre inn til, skal vi se, inn til dusjen. Den trenger jeg liksom ikke å finne ordentlig. Og toalettet da, som er der. Så når man kommer ut inn her, så vil det se sånn her ut da. Så det er jo ganske sånn stort, romslig og fint. Så jeg er sykt fornøyd. Jeg har liksom brukt tiden på å gjøre klart rommet og sånn til skolestart, sånn at jeg slipper å tenke på det. At jeg skal liksom henge over med at jeg ikke har fått ryddet ut alt. Nå har alt en plass, så det er liksom veldig deilig. Så skal jeg spise litt til før jeg skal legge meg. Start søndag i morgen, siste forberedelser før skolestart, så veldig rart. Nå begynner jeg å føle meg mer og mer hjemme her. Det er veldig deilig. Det ser jeg veldig frem imot fortsettelsen.